Hei sånn, og hjertelig velkommen til Stig gjør ting han absolutt ikke kan. Vi skal let's play Lylat Wars på Nintendo 64. Det er det andre Star Fox-spillet som ble laget noensinne. Og jeg synes det er et dritkult spill, ok. Her begynner litt historie hvis folk har lyst til å få med seg den nå, men basically, Andros-slemmingen starter krig mot Lylat-systemet, og Star Fox-laget skal redde solsystemet, noe sånt. General Pepper noticed strange activity. Ja, og så faren til Fox prøvde å ta Andros for mange år siden, men døde i forsøket. Skikkelig dramatiske greier. And James and Pepe were captured by Andros. Pepe barely escaped Venom and returned home to tell James' son Fox about his father's fate. Bla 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 bla. A few years have passed. Andros has again invaded the Lylat system. General Pepper has turned to a new Star Fox team, headed by Fox McCloud, to save Corneria and free the Lylat system. Ja, hører du, vi skal redde Lylat-systemet igjen. Fox skal gå i sine fars fotspor. Her har vi verdenskartet. Systemkartet. Noe sånt. Og spillet er delt opp i forskjellige alternative ruter. Og det er litt sånn, hvis du klarer å spille så bra, så kommer du til en vanskeligere rute enn den du egentlig skal gå, og så videre. Jeg tenkte vi skulle prøve å spille, så det er et veldig kort spill. Det er jo ikke, jeg tror det er 7 baner, jeg, sånn tilsammen, som du går igjennom. Og det er ikke all verden. Så jeg tenkte jeg skulle prøve å, i løpet av Let's Playen, skulle vi prøve å fullføre spillet 2 ganger. Først spille en litt lett vei, altså sikte meg inn på easy route. Og så, etter det, så skal vi prøve en gang til på hard route. Og det er fordi, hvis du klarer å runde spillet på hard, eller den vanskelige ruta, så får du den egentlige slutten på spillet. Det er, ja, for å få den, og det er vanskelig. Å få den ordentlige slutten. Da betyr det at du må slåss mot Andros sin ekte form og litt sånn drit. Her har vi laget vårt. Vi spiller selvsagt som Star Fox. Vi har med oss Falco, Peppy og... Slippy Toad. Hater den her frosken mer enn noe annet, tror jeg. Og jeg tror ikke det tar lang tid før vi får finne ut, eller før vi får vite hvorfor Slippy Toad er så forbannet irriterende. Det skal skje nå ganske snart, tror jeg. Slippy, get back here! Se, allerede så har Slippy Toad prestert å få... Oi. Det var ikke meningen. Slippy Toad har allerede prestert å få folk etter seg, og han trenger hjelp til enhver minste ting. Og nesten allerede ned på halv helse. Yippie! Og det er sånn, hvis noen av lagmedlemmene blir skutt ned, så da må de stå over neste bane. Og du har ikke lyst til å miste noen av dem, fordi alle sammen bidrar veldig og gjør det mye lettere. For eksempel Slippy Toad, som virkelig ikke kan slåss og egentlig bare er i veien, han kan analysere livet til bosser. Så hvis du kommer til en boss uten Slippy Toad på laget ditt, så har du ikke peilen på hvor mye bossen tåler. Du kan gjerne noe mye annet gjort, hei! Use the break! Peppy her kommer til å slenge ut sånne kommentarer hele tiden. Og det er egentlig det han gjør også. Altså, han er jo der for å gi spilleren hint. Men det er jo lov å prøve å ikke lage så irriterende figurer, da. Falco også trenger hjelp allerede. Så... Falco også... Det han bidrar til med på laget er jo at han er den dyktigste... Du er dyktigste... Nå har jeg glemt hvordan jeg prater norsk nå. Han er den beste piloten på laget. Uff.
Og han er veldig mye til hjelp i bosskamper og... Så generelt da, så er han flink til å liksom skyte for seg. Så han er jo greit å ha med på laget sitt av den grunn. Ja, det er jo sånn vi skal åpne Hard Route, så jeg må kanskje ikke... For å åpne Hard Route på banen her, så må hun fly gjennom alle flere ringer på vannet her, men det skal jo ikke vi gjøre nå. For når vi da spiller på Hard, så vil Falco finne en annen vei, og så flyer vi etter han, og så får vi en ny rute. Men det er ikke målet her nå. Nå bor med... Det er litt vanskelig å styre noen ganger. Det er litt lett. Det er fort gjort å glemme litt sånn der kommandor. Dette er det jeg kanskje liker minst, tror jeg, i spillet. Jeg er ikke så glad i den der all range mode opplegget. Det synes jeg er litt... Jeg synes det er rett og slett litt vanskelig innimellom. Det er noen bosser som bare... Noen bosser som du bare absolutt ikke er meningen du skal klare å slå noen ganger. Snu flyet, da. Sånn, ja. Those who cross Andros, bla bla bla. Nå må vi skyte den ned. Tok ikke så mye skade av en sånn smartbombe, egentlig. Og aim for the back, ja. You are starting to annoy me! Da kan jeg forklare hvorfor jeg ikke tok så mye skade av henne med en gang, men... Nei, ja, vi prøver. Turn around every now and then... Skal vi se? Nå! Ah, så close! No! Ja, men da har vi den nå snart. Hvor er den da? Der, ja. Smart å gå med ryggen til meg. Første bane er jo veldig lett, da. Det er jo egentlig ikke et så vanskelig spill. Det er bare noen av de siste banene kan bli litt tricky. Så sist gang jeg skulle prøve å spille hard, da. Sist gang jeg prøvde meg på hard route, så klarte jeg det ikke. På grunn av en boss på siste bane. Ikke Andros, men bossen før. Jeg var så sur, fordi det var sånn... Nå hadde jeg kommet så langt, og så skulle jeg dø der. Men vi klarte første banen da, med alle piloter i behold. Så håper at vi klarer å ha dem her på laget så lenge som mulig da. Nå ser vi at de får tilbake litt helse på slutten av banen, men... Se, Peppy sliter jo litt da. Det var Corneria. Skal vi inn i et asteroidebelte? Jeg vet, det skal gå nå på hver bane, så det teller jo hvor mange kills du får. Jeg tror det er noe sånt opplegg at hvis du får så og så mange kills, så skal du også få noen medaljer. Jeg vet jeg har fått noen sånne medaljer før, men jeg har dem ikke nå, så da... Jeg vet egentlig ikke hvordan jeg skal få dem, eller bare antar at det har noe med antall kills å gjøre. Det er jo et arcade-spill dette her, det er sikkert derfor det er så kort på en måte, fordi det skal være et sånt spill som du kan spille om igjen for å forbedre scores hele tida. Jeg synes det er morsomt, det er et utrolig bra spill faktisk. En av mine favoritter på 64. Det er mye bra spill å ta på en Nintendo 64 altså, så... Favorittstatus på den, det er stas. Det bør de ta selv seg. Nå synes jeg bare at Nintendo skal lage noe nytt Star Fox-greier, ja, altså. Fordi det... Noe nytt Star Fox-spill har det vel ikke vært siden... Hva er det nyeste Star Fox-spillet? Altså, nå vet jeg at Lylith Wars ble faktisk remaket da, på Nintendo 3DS. Den har jeg ikke spilt selv, for folk sier at det er ikke så bra port. Så da spiller jeg heller originalen. Men hva er det nyeste spillet utenom denne?
Jeg vet jeg har et Star Fox-spill på DS som heter Star Fox Commando. Jeg lurer på, kan det være det nyeste, tror jeg? Litt usikker, så jeg vil ikke si noe sikkert da, men poenget er at det er ikke nok Star Fox-spill der ute, synes jeg. Så jeg kan godt lage noe nytt. Så jeg har jo Lilith Wars, og da Commando på DS. Også... Så, jo, Star Fox Adventure og Star Fox Assault da, på Nintendo GameCube. Nå er det jo veldig mange som ikke liker Star Fox Adventure av mange forskjellige og kanskje gode grunner, men... Nei, jeg synes Star Fox Adventure er et dritkult spill, selv om det er bygd på... Star Fox Adventure er jo bygd... Skulle egentlig være et 64-spill da også. Et originalt et sådan nå av Rare. De samme folka som lager Banjo-Kazooie og... ja... Conker's Bad Fur Day... GoldenEye... Rare er dritflinke, men de hadde litt uflaks med Star Fox Adventure, kanskje. Egentlig så skulle det være et spill som heter Dinosaur Planet. Men så ble det flyttet over på GameCube, og Rare fikk lov til å bruke Star Fox IP-en, og så ble det Star Fox Adventure i stedet. Og spillet er bygd på samme motor som Zelda Ocarina of Time. Og det er kanskje derfor spillet ikke er så... Det føles ikke så Star Fox ut, fordi det er et eventyrspill, da. Det er jo bort med alt som gjorde Lilith Wars et bra spill, og man har bare laget noe helt nytt og annerledes. Men jeg synes det er kult. Nå er jo jeg super-uber-Zelda-fan, så... At jeg får et Star Fox-spill som egentlig er helt likt et Zelda-spill, er jo ikke... Jeg har ikke noe imot det, men jeg vil gjerne ha et ordentlig Star Fox-spill også, selvsagt. Enemies coming from behind! Det høres ikke bra ut. Nei, hva? Å, herregud, hva er dette for noe? Hva er dette for noe? Jeg tok dem. Det er vel det viktigste. Oi. Vi ser nå. Do a barrel roll! Hva ser det ut som jeg gjør? Falco er så kjappau. Det blir for nesten litt vondt han innimellom. Han er jo litt kul allikevel da. Han har jo liksom... Han er jo den på laget som faktisk har litt attitude. Sammen med Fox, da. Peppy og Slippy er jo ingen som liker Peppy og Slippy. Han er jo bare plagsomme. Falco derimot, han er litt tøff. Han har litt bein i nesa. Eller noe sånt. Han er en ful. Han har vel noe bein. Ja, uansett. Nå, Slippy, kjapp deg. Det begynner bare å... Det er bare flaut for oss begge, ok? Jeg tror jeg er snart gjennom denne i bana også. Gullring! Hvis ikke jeg har lagt merke til da, så jeg samler sånne her gullringer. Det er fordi at... Når du får tre gullringer, så... Får du også mer... Da får du mer liv. Men det varer jo kun ut den bana du er på da. Det er sikkert meningen at du skal klare å prøve å treffe alle her boosterer som jeg prøvde å kjøre på her nå, men det er aldri klart å treffe alle sånne. Jeg tror kanskje at hvis du gjør det, så får du muligheten til å gå inn på en sånn medium-rute, i stedet for easy-rute. Jeg vet ikke, kanskje ikke. Nå er det en ny boss. Er det bossa her også er utrolig tøffe. Det er jo mye bra bosser. Men Slippy, sånn ja. Gjør jobben din. For hvis du ikke har Slippy på lager ditt, så er det jo faktisk litt vanskelig å finne ut hvor noen svake punkter på... Det er noen bosser som skjuler litt godt hva som er... hva som er noen svake punkter deres. Noen bosser er jo litt sånn åpenbare, sånn... Denne her er ikke noe... Skal ikke rakettforskning til for å skjønne hvor du skal skyte denne her. Du er mer kunnig enn jeg trodde.
Og driver og tar masse hits. Det er jo ikke så lurt at du gjør noe. Kom igjen, skyt. Nei! Teit! Må jeg vente på at det hjulet skal gå rundt en gang før den, altså. Så utrolig teit. Tror du kan ødelegge deg? Jeg vet ikke om du har skade eller ikke. Der! I've underestimated you. Og så nå må vi skyte hvor? Nei, ikke. Jeg bare skyter etter det skjer noe her. Tror det er midten på... Nei, kanskje ikke... Jo, det er midten. Midten er det svake punktet. Altid. Au. Jeg tror jeg får fullt liv av det når jeg begynner ny bane, så det går jo bra sånn sett. Gjør det noe drit nå? I call bullshit on that. Are you gonna listen to that monkey? Det er så cheesy replikker. Oi da. Den bossen her var jo faktisk litt småvanskelig. Nei. Åh, tok den. Akkurat. Jeg har ikke så lyst til å miste så alt for mange ekstra liv før vi er på slutten og nærmer oss Venom og sånn. Fordi det er da det begynner å bli litt vanskelig. Smart å si at det er først da det begynner å bli vanskelig, når jeg holder på å dø her nå, men... detaljer. Vi klarte i hvert fall banen. Mission complete.